Europacup-fotball på Lerkendal i Trondheim. Det regner, det er bløtt her, og se denne fine gesten i gjorde. De tok med det norske flagget ut for å hilse publikum her. Det er usett vanlig få tilskuere på Lerkendal til en Rosenborg-kamp å være. Det er jo en umulig oppgave Rosenborg står overfor. De tapte 5-0 i første kamp for 14 dager siden i Genoa. Det går jo aldri an å ta inn det i dag, men la oss håpe på en god fotballkamp her på Lerkendal. Her ser vi til høyre Bjerkovod, den tøffe stopperen som skal passe på Sørloth, og vi har der keeperen Paljuka, landslagskeeper var han nå mot Bulgaria, stod en omgang sammen med Senga fra Inter. 5-0 altså i første kampen, og dette laget er nå ett av Europas beste, det tør jeg påstå, for noen dager etter at Rosenborg var der nede, så vant de jo hele 4-0 over Inter, og sist helg vant de også 4-0 over Ascoli. I bildet Cerezo, brasilianeren, og her har vi Rosenborg-laget. Det er jo en ganske stor overraskelse for landslagssjef Egil Olsen og undertegnede, at landslagsspiller Viali begynner på benken for dette laget, og at tomålskåreren fra Genoa Dossena også er på benken. Numero 2, Mannanini Moreno. Numero 3, Orlando Alessandro. Det er Mancini da som er kaptein for gjestene. Nummer 10, han spilte jo ikke første kamp på grunn av karantene. Gjøran Sørloth er kaptein for Rosenborg. Dommertrion kommer fra Polen. Varga er dommer. Og Rosenborg stiller med informasjon 4-3-3. Ola Bjøris i mål. De fire bak er Hugo Hansen, Rune Tangen, Bjørn Otto Brakstad og Trond Henriksen. På midtbanen Kåre Ingebrigtsen, Bent Skammelsrud og Karl-Petter Løken, og de tre på topp er da nummer 7 Harald Brattbakk, 10 Gjøran Sørloth og 11 Roar Strand. Trener for Rosenborg Nils Arne Eggen. Når det gjelder dette laget så har de, som jeg sa, Paljuka i mål. Viali og Dossena spiller ikke, men nummer 2 er altså Mannini, 3 er Orlando. 4 er Pari, som var kaptein da Mancini ikke spilte. Nummer 5 er denne tøffe mannsoppdekker Bjerkovod. 6 er Lanna, 7 er Lombardo, 8 er brasilianeren Cerezo, 9 er Boso, som har kommet inn i kampen i dag. Det samme er jo da Mancini nummer 10, og 11 er den andre brasilianeren Silas. Trener er Boskov Jugoslaven. Og her har vi benken til italienerne. Vi så Viali i midten der. Rosenborg i hvite overdeler skal spille mot venstre her i første omgang. Og Egil Olsen, selv om det er vanskelige forhold og Rosenborg har et vanskelig utgangspunkt med 0-5, så får vi håpe på en severdig fotballkamp. Ja, det kan vi håpe på. Rosenborg vil helt sikkert prøve å revansjere den litt flaue forestillingen der nede, hvor de ble til tider i hvert fall rundspilt. Og som du sier, så møter Rosenborg et av Europas beste fotballag. Og ikke bare det, de møter laget i knallform. Noe som også resultatene der nede viser. Så Rosenborg var jo ganske uheldig, kan du si, med trekningen i den. Og her kommer de. Tilbake til Ola Bjørise. Det er altså veldig bløtt på banen. Det er nok verst på sidene. Men også midt på banen er det bløtt. Dette betyr at det blir vanskelig å få det store flytet på spillet, samtidig som banen vil tære veldig på kreftene. Her kommer italienerne i åpningsminuttene. Og så får han ikke lagt inn der. Og det blir utspill fra mål. Avslutte en par-tre ganger, men valgte å la være. Så kommer Sampdoria på en skikkelig fin kontering. Det er Mancini, kapteinen. Har med seg Silas, brasilianeren. Inne i midten ligger Buso. Og det er stolpen! Lombardo. Skudd fra Cerezo, men Rosenborg får avklart. Og altså i løpet av 2,5 minutt så har gjestene fra Genoa to meget store sjanser. Se her. Skuddet kommer i stolpen. Vi ser altså her Nils Arne Eggen på Rosenborg-benken. Lombardo
Henriksen. Hugo Hansen. Han ble felt der. Fin ballkontroll, kom seg lett forbi og skal vi si konstruerer frisparket. Går til siden og går inn i kroppen, og dommeren har ikke noen annen mulighet nå å dømme frispark på. Men han altså lager det selv. Det var Seriøse som forårsaket det. 36-åringen. Dette er i god posisjon for Rosenborg. Innoverskrudd her fra Kåre Ingebrigtsen. Ja! Se her, flott avslutning. Ikke hardt nok fra stopper Brakstad. Fikk veldig mye rom der. Og her kommer Tangen for Rosenborg. Sørloth til Løken. Også avslutning og skudd. Det var en god mulighet, og det var Kåre Ingebrigtsen som avsluttet vel med venstrebeinet. Veldig fin pasning av Gøran Sørloth her, som nesten åpna hele det italienske forsvaret. Der la vi merke til at Bjerkovod ikke var i ryggen på Gjøran. Han fikk snudd seg og lagt til Petter Løken. Italienske trener Boskov har jo gitt uttrykk for at Gjøran Sørloth var en farlig og meget sterk spiller også i 0-5-kampen i første oppgjør. Henriksen. Brattbakk. Hugo Hansen. En god mulighet, langskudd igjen fra Skammelsrud. Jeg synes ballen gikk fint igjen mellom Rosenborg-spillerne der rundt 16-meteren. Ja, da, litt utenfor forrige lov også, og der legger de ikke så veldig stort press på, så de har stadig vekk kommet til avslutning fra litt langt hold, men skal du score derfra, så må du treffe skikkelig da, både på ballen og i golven, for å si det sånn. Det er ikke så lett å score fra over 20 meter. Nei, ikke på så god keeper som keeperen til Sampdoria. Vi påstår at han er en av Europas beste. Sterkt av Gjøran igjen. Så kommer en feilpasning fra Karl-Petter Løken. Også en feilpasning som gir Brattbakk en mulighet. Utenfor, det vil si at den italienske keeper var på ballen. Det har vært mange gode langskudd, og det spørs om ikke dette langskuddet har vært det beste til Rosenborg i kampen. Det er relativt langt hold. 25 meter. Han var det borte i en utespiller. Nei, det er ikke riktig. Det er vanskelig å si. Men det er et veldig godt skudd i hvert fall. Det som fører til hjørnespark, vi får altså sakte bevegelser igjen. Langt, langt hold. Løken. Glimrende skudd, Nick Lundsvold. Nok et godt langskudd fra Rosenborg, nå ved Kåre Ingebrigtsen. Det var ikke langt utenfor stolpen der nede hos italienerne. Får det om igjen, legges tilbake. Vel 20 meter. Halv meter utenfor. Og det står altså fortsatt 0-0. Dere som har kommet til sent, så har det vært en bra forestilling og meget vanskelig underlag med regn mesteparten av kampen. Og med Rosenborg som det førende laget, særlig nå i annen omgang, så er det de som har produsert desidert de fleste målsjansene. Mancini redd for beina sine, og Rosenborg overtar. Hugo Hansen. Også en ekstra mulighet, og det er mål! 1-0 til Rosenborg. Spill 38 minutter av annen omgang. Hvorfor ikke det er Roar Strand som skårer? Roar Strand skårer. Vi ser her dårlig avklaring.
Og Paliuka klarer ikke å komme ned. Det er Hugo Hansen, noe halvhjertet med venstrebeinet. Og like dårlig før skåringen sitter der. Roa er stram etter 38 minutter. Og jeg må jo si, Egil, at dette er en fortjent ledelse. Skal vi se hva Sampdoria kan greie. Ola er ute, og så er det åpent mål! Og det må jeg si er meget skuffende av forsvaret til Rosenborg. Vi får en 1-0-ledelse, og det er ikke gått mange sekunder før superstjernen Viali utligner. Og det samarbeidet der i forsvaret, det er ikke bra å se her. To Rosenborg-spillere som misser, og helt åpent mål for Viali. Veldig synd, vi fikk jo ikke tid til å kommentere skikkelig skåringen til Rosenborg før vi er nødt til å måtte kommentere en skåring til, og det er litt tragisk. Og her er det klart samarbeidsproblemer. Ola, hvis han går ut sånn som han gjør da, og tar sjansen, så burde han vel også hatt ballen. Og Rosenborg kommer fram med sine store forsvarsspillere. Hugo Hansen og Roar Strand tilbake for å ta de defensive oppgavene hvis det skulle komme en kontring. Rett på Paliuka, og nå er de to nevnte der tilbake for å passe på Viali. Viali mot to Rosenborg-spillere. Og nå bakfra kommer Mancini, to mot to. Der er Viali! Og det må da være straffespark på overtid. Kan det ikke være noe annet enn straffespark? 44-20 på min klokke. De to som lå tilbake, der klarte ikke dette. Vi ser her. Han blir vel dratt ned der, Egil, og vi må vel være så ærlig å si at det er et korrekt straffespark. Ingen tvil. Ingen tvil. Her ute med armen. Litt unødig, for han er ikke i så opplagt skåringsposisjon at det var nødvendig. Dette som så ut til å bli en seier for Rosenborg kan nå fort bli snudd til seier for Sampdoria. Mancini i mål, og Sampdoria går opp til 2-1, 44-55. 44 minutter, 2-1 til Sampdoria. Skåring med spiller nummer 10, Roberto Mancini. Ola Byriset har en sjanse, går mot sin høyre side. Og det betyr vel nå at Rosenborg da taper igjen i Europacupen. Det tiende tapet i serievinnercupen på 14 muligheter. Her kommer Løken. Det var synd det for Rosenborg, og det er synd for norsk fotball at vi ikke får denne oppmuntringen. For uansett så ville en seier over Sampdoria bli lagt merke til i Europa i den formen dette laget er nå. 2-1 altså til Sampdoria. 7-1 sammenlagt. Rosenborg tok ledelsen like før slutt. 1-0 ved Roar Strand. Men så kom altså Viali og Mancini, og dermed 2-1, og en kort oppsummering av landslagssjefen. På mange måter en litt unødvendig, og kanskje noen vil si også en urettferdig seier. Rosenborg hadde det meste av det fine angrepsspillet i begge omganger, særlig i annen omgang, og burde ha avgjort kampen langt tidligere. Men det er klart de er sårbare bak, og med så sterke spisser som Sampdoria har, så klarer de altså å avgjøre kampen, til tross for at ikke de satser veldig mye folk framover.